Skal du ha en hytte her ute, så må vi hele tiden tenke på at her er du en del av naturens elementer fra morgen til kveld. Det er en veldig fin øy og et spesielt område å få lov å gjøre et sånt type prosjekt på. Prosjektet har jo pågått over mange år, der vi har tenkt på alle elementer som er viktige for oss. En av de viktigste tingene med prosjektet var å sørge for at man valgte materiale som tåler klimaet her ute. Det var helt tydelig når man bygger her at vi vil ha mye av naturen tett på oss og inn. Så store format med vindu var noe vi ønsket oss. Og da er det noe med å få slanke profiler som kan tåle de formatene vi har valgt. Og aluminium som materiale var naturlig å tenke på, siden det er kanskje det eneste materialet som egentlig kan tåle klimaet her ute. Et havdur er blitt det prosjektet er blitt for oss. Det er jo en spesiell ståsted med at det er et familieståsted. Men mest spesielt er at min yngste datter Tone er arkitekt og har tegnet den. Nei, men det er for meg et godt poeng i at ingen gode prosjekt blir til hvis man ikke har motstand. Man klarer ikke å la alle personlige ønsker og drømmer ligge, som man kanskje normalt sett gjør i sånne prosjekt hvis det hadde vært en annen familie tegnet for. Så da blir det litt av og til opphetet diskusjoner. Men det har jo gitt gode dimensjoner på det produktet vi får. Har ikke vi startet diskusjonen, tatt de fightene, så har ikke vi haft det produktet vi ser i dag.